Datoer. Weekender utover høsten. Begrensninger. Du kan si storby, men ikke Paris, for det var det i fjor. Avreise torsdag. Mindre enn det her. Uformaliserte data. Suitable for kids. Det kan ikke systemet regne ut. Det kan systemet regne ut. Det kan systemet regne ut, men ikke det. Men da kan man tenke seg at noen destinasjoner er markert som barnevennlige, og noen som mindre barnevennlige. Du har et skjemabasert grensesnitt. Du legger inn disse dataene, og så gjør du ett søk. I tillegg så kan du bruke kontekstinformasjon. Man kan vite litt om... Man kan vite data som navn, adresse, e-post og telefonnummer. Hva slags hotellrom du ønsker, ikke røker for eksempel. Hvor du ønsker å sitte på flyet. Masse informasjon vi kan legge inn, slik at du slipper å oppgi det hver gang. Så når systemet har fått alle disse dataene, så gjør de alle søkene basert på dataene. Samler en statistikk. Kan kategorisere, for eksempel familier med barn reiser hit. Sånn. Dette her hotellet er det mange som drar tilbake til. Dette stedet drar mange tilbake til. Og du kan også bruke review, selvfølgelig. Feedback-review. Noen sier, ja, men dette vil ta mye tid. Ja, men når Google kan søke i hele verden på disse spørsmålene vi har, så må man pokker til om vi kunne søke inn en database. Så går du på SAS og skal til syden, så er det begrenset antall søk som skal søkes ut. Og selvfølgelig kan du også bruke informasjon fra hva de forrige søkte om. Så poenget er, i stedet for at du må sitte hele kvelden og notere hva slags resultat du får, så kan du her få alt i et eneste gjennomgående søk. Så poenget er, de grensesnittene vi har i dag tilbyr lite i forbindelse med ferieturer og åpne søk. Vi trenger mer fleksible grensesnitt. Ikke noe vanskelig å lage det i dag. Kjappere booking. Og så sier du syden. Neste sommer så får du en oversikt på forskjellige steder med forskjellige priser. Du kan sortere dem på pris, på steder og så videre. Brukeren blir mer fornøyd. Og så er det selvfølgelig en stor fortrinn for de som går foran. Så det er veldig rart, det er ingen som vil investere noe med å lage mer grensesnitt. Alle har det samme type grensesnitt, med bare små variasjoner. Så det virker som industrien har lagt seg, altså de... Hvis her er 1990, så vidt oppstartet web, så har de gått sånn, og så på et visst punkt så har de bare flattet ut. Og det her skjedde vel kanskje i cirka år 2000. Det jeg vil se er å forsette det er nye nivåer vi kan nå av brukervennlighet. Et veldig viktig poeng med det her er at hvis jeg sier London til Norwegian eller SAS-grensesnittet, så kan ikke de komme opp med noe annet enn London nå, det jeg har sagt. Men de vet ikke om jeg skal til London eller om jeg bare kunne tenke meg å dra til London. Som jeg snakket om før, hvis jeg sier Storby, så har de en fleksibilitet til for eksempel å tilby med den turen til Berlin, der de har ledig kapasitet på fly, og der jeg kan få en god pris, og de kan få fylt opp en flysete. Så det er en kostnad at jeg må spesifisere mer enn det jeg egentlig vil. Det er en kostnad for hele systemet at jeg må si London, men jeg liker å kunne tenke meg å dra til Paris eller Roma eller Berlin, men jeg må gjøre det. Og når jeg sier London, så kan ikke de svare på noe annet, men en slags storby, så kunne de komme på masse forhold. Så det er veldig rart at de ikke gjort det, men jeg tror de er for konservative. Det kan selvfølgelig være en forretningsmessig problem, at hvis de investerer i å bygge det her til et høyere nivå, så vil de andre komme etter. Men du har jo et sånn fordel at du ligger foran da. Dette var et fordel derfor på engelsk som vi holdt til Las Vegas i 2005. 8 år siden 2005, det har gått 9 år siden 2005. Har vi bedre verktøy i dag? Svaret er nei. Det ikke skjedde noe som helst.
Var det sånn dere har tenkt med den øvingen? Siste øvingen? Ok, det er litt av det samme vi snakker om her. Mulighet til fleksibilitet, men selvfølgelig jeg har bare gått kort igjen, men dere skal ha mulighet til å oppgi forskjellige typer ferier. Da har vi litt tid igjen. Da skal vi ta på neste kapittel. Bare still spørsmål, skulle det være noe. Dårlige systemer. Det er det dessverre mange av, men noen er verre enn andre. Case 1, vi skal snakke om det her i dag, og i morgen inntasting i nettbank. Hvem skal ta ansvar når kunden taster feil? Vi har en veldig interessant case her. Hun tastet et femtall for mye i kontonummer, kostet henne 500 000. Kunden som fikk beløpet tok ubiddelbart ut pengene og gamblet bort det meste. Et godt eksempel på at gambling ikke lønner seg. Han klarte å kvitte seg med 400 000 løpet av 2 uker. Hvem sitt problem er det her? Hun, Grete Forsbakk, skulle taste et nummer her. Men tastet et femtall for mye. Hun skulle taste et 11-siffret kontonummer og endte opp med 12-siffret. Men banksystemet aksepterte bare 11-siffret og skallet vekk det siste. Så overføringen gikk til det kontonummer der, ikke det som var datteren til kontonummer. Det var penger hos datteren som kjøpte hytte, hun lånte penger. Det siste siffret er et kontrollsiffret. Men uheldigvis var det feil nummer her, også et gyldig kontonummer. Og derfor så vil ikke sjekksiffertesten slå til. Kontrollsiffret tar alle feil i ett siffer. Sånn, det der er en produkt av de tallene foran. Det regnet ut fra de der. Bytter du om tall her, så finner han feil. Taster du ut feil tall her, så finner han feil. Men hvis du bytter om, finner han feil. Men her har du gjort flere feil. Nå tas det inn ekstra femtall, så blir det den, den og den feil. Da tar han bare 92%. Så det resulterte i et gyldig kontonummer. Det var uheldig. Vi har kontrollsiffer i TID, ISBN og varenummer og personnummer. Det er de to siste siffrene. Hva er poenget med sånne kontrollsiffer? Jo, du tar tastefeil. Hvis du taster feil, så vil kontrollsiffret ta de fleste taster, enkelt tastefeil. Og det var nyttig den gangen vi tastes offline. Den gangen vi punchet i punchemaskiner, så kjørte vi det inn i datamaskinen, så fant vi datamaskinen feil med en gang. Men i dag, når du kan slå opp i arkivene, så kontrollsiffret bare tur. Du kan helt fjerne det fra personnummer, betyr ingenting. Hvorfor det? Jo, fordi jeg taster et personnummer, så kan de slå opp i banks, eller i personnummerregisteret og sjekke om det er et gyldig nummer. Vi trenger ikke den der enkle kontrollsiffersaken. Det er bare tullet. Det er noe som henger igjen fra gamdager. Men jeg forstod ikke den banken her. Så i dag trenger ikke du kontrollsiffer. Helt unødvendig. Dette er noe som henger igjen fra den gangen du hadde ting du prosesserte gjennom flere ledd og du fort skulle finne feil. Du har ikke mulighet til å slå opp i arkivet. Det er 10 siffer i kontonummeret, pluss kontrollsiffer. Det er 10 milliarder mulige kontonummer. Av de er selvfølgelig bare en liten del i bruk. Vi er 5 millioner mennesker i Norge. Siden vi alle har 3 kontoer, det er 15 millioner kontoer. Det er stykket derfor at det er 10 milliarder. Så det er lite sannsynlig at en tastefeil resulterer i et gyldig kontonummer. Hun, for det første tastet hun en feil som ikke er sjekk. Siffer jeg fant ut av, og det andre som kommer frem til et gyldig kontonummer. Det var utrolig uheldig. Derfor skjer det sjelden sånne feiltasting. Så var uheldig på tredje nivå. Pengen gikk til en uføretrygde person som brukte opp nesten 4000 på spill. Ikke praktisk mulig for noe tilbake. Fikk 9 måneder i fengsel. Du har ikke lov å bruke penger som ikke er dine. Selv om de kommer inn på din konto.
Jeg mener hun var utrolig uheldig her, for de aller fleste ville returnert pengene. Om ikke de returnerte pengene, så i hvert fall folk som eide et eller annet hus, leilighet, så du kunne komme og hente pengene. Men hun var uheldig her. I Norge, det skal du være skikkelig uheldig. Banken hevdet at det her var hennes feil. De ville ikke erstatte tapet. Hva gjør banken nå? Aksepterer tapet. 10.000 er litt mye å si putt-putt. Hun klager til bankklagenemnda. Den skal ta seg konflikten mellom forbrukerbanker. 5 representanter, 2 representerer bankene, 2 forbrukerne, 1 formann. Hun tapte, hun fikk 2 stemmer fra brukerrepresentantene, de bankrepresentantene gikk imot. Formannen, professor Just, stemte med bankene, derfor tapte hun. Dessverre var ikke Hans veldig smart. Han, Viggo Hagstrøm, mente banklagenemnda ikke hadde noen annen mulighet ettersom lovverket ikke sier noe om ansvarsbegrensning når bankkunder gjør feil. Lovverket er nå endret. Hvis du tuller med minibankkortet ditt, uten å være uaktsom og skrive koden på kortet eller henge det opp på veggen, så er det 8.000 som du er maksansvarlig for. Alt over må banken ta seg. Men på Skiro var det ingen begrensning før. Men det han sier var at han gikk rett på ansvarsbegrensning. Og det mente jeg var feil. Det er vanskelig å se at noe feil med systemet er like feil å slå inn feil nummer som et nummer for mye. De gjorde ikke noe kvalitet for avgjørelsen. Der tar han feil, mente jeg da. For han går på ansvar. Det er kanskje det dumme med justprofessor, at du går rett på lovverket i stedet for å se på hva skjedde så langt. Flertallet fokuserer altså på erstatningsdelen av justen, og det hadde rett, men ikke på hvilken feil brukeren eller nett banken har gjort. Det mener jeg var viktig. Svær medieomtale. Hun gikk til sak mot banken, Sparebank 1 Nord-Norge. Det var ikke bare de som brukte det. 40% av alle norske banker, inklusive Skandiabanken, brukte det grensenyttet her. Det er veldig greit å ha et forbrukerråd, for det å gå til rettssak mot en bank, det er risikofylt. Du kan tape, men du kan også tape om å betale motpartens saksomkostninger. Du kan ha kontroll med dine egne saksomkostninger. Du kan få en jurist du kjenner til å ta saken, eller en som er villig til å gjøre det gratis hvis du taper. Men du har ikke kontroll med motpartens saksomkostninger. Jeg vil bedt om å stille som ekspertvitne. For jeg, som sagt, har en helt annen fokus enn han justprofessoren. Først må det bli, hvem er ansvaret? Er det banken eller kunden? Og jeg mente det var helt åpenbart at banken hadde ansvar her. Ok, banken sa 1. Det er ikke bevis på at hun tastet et siffra for mye. Det viser at hun godkjente den endelige skivåen med det feiltastede kontonummeret. Og at hun må ta konsekvensene av egne feil. Det har banken forstøttet i klagene. Så vi må plukke fra hverandre bankens argumentasjon. Vi må argumentere, og helst bør vi ha håndfaste data. Ok? La oss se på den først. Kan vi bevise at noen tastet er siffra for mye? Problemet er, vi mener noen tastet det her, men systemet registrerte kun det. Skal ta det siste totallet. Det er ingen logginformasjon, det er ingenting som er registrert. Kan vi bevise at den tastet 12 siffra? Vel, i utgangspunktet høres det umulig ut. På grensnittet blir alle siffra utover 11 ignorert. Ingen informasjon. Det er litt frekt av banken å si, ja, men du, vi kan ikke bevise at du tastet 12 når de har fjernet på en måte alle bevisene. Vi har et slopp i systemet. Jeg mener det her helt vesentlig betydning. Har hun tastet 11 siffra, er det helt klart hennes feil. Banken kan ikke nekte å overføre pengene til konten om hun har tastet. Men har hun tastet 12 siffer, og banken har tatt vekk det siste totallet, og så sendt pengene til det kontonummeret der, da er det banken som har fikset kontonummer etter at hun har tastet den. Og da synes jeg at det er helt klart bankens feil.
Ok, vi kan se på sannsynligheten. Hun har gjort en feil om hun har tastet en siffra for mye, et ekstra femtall. Hvis hun både har tastet en siffra for mye og utlatt et totall på slutten, har hun gjort to feil. Det er mer sannsynlig at hun har gjort en feil enn to feil. Men det er litt vanskelig å regne på sannsynligheter, derfor laget vi en test. Vi laget et datasystem som simulerte bankens websystem. I tillegg så logget vi absolutt alt. Så hentet vi inn i en skoleklasse fra Molde videregående, og så tok vi en fra Romsdal og studenter fra høyskolen. 69 personer i alt, og bare de tastet 30 skiver hver. Tilsammen fikk vi 1778 skiver, vi er helt uten noen sånne outlayer, åpenbart feil. Hver skiver bestod av kontonummer, tid, eller melding, datobeløp. Og så siden vi var spesielt interessert i kontonummer med mange like siffer, så hadde vi flere av dem. Sånn ser det ut. Ligner veldig på banken, så det er helt identisk til det hun brukte. Jeg lagde i She Basic, ikke? Her fikk vi resultatene. Kid har en lengde på 12 siffer i snitt. 44 feil, 3,6% feilrate, 0,3 feil dividert på lengde. Altså 12 delt på 44. Eller 44 delt på... Nei. Lengde delt på 12. Kontonummer 11 siffer, 88 feil. 5% feilrate, 0,5 feil per enhet. Dato, mye mindre feil på det korte feil. Beløp, mye mindre feil på det korte feil. Det som er interessant, er at i 41% av tilfellet, nå så vi bare på feil, så var kontonummer for langt. Så det å taste for langt kontonummer er den mest hyppige feilen. Av de her, så var halvparten at du tastet 5, altså 4 femtall i stedet for 3 femtall, sånn. 3 totall i stedet for 2 totall. Altså, du roter med sekvensen. For kort kontonummer var den nest hyppigste feilen, og da glemte du i 68% tilfelle et nummer i sekvens. Så det er klart at når du skal taste inn, så det er lett å ta totall for mye eller totall for lite. Så skal du ha kontonummer som er vanskelig å taste feil, så bør du helst ikke ha for mange like siffre etter hverandre. Feil er 11 siffre i kontonummer, 24%. Men den mest hyppige feilen var den vi mener hun har gjort. Når et for langt kontonummer blir kortet ned til 11 siffre, vil dette bli riktig i 2 av 3 tilfeller. Altså en gjørte feil på slutten. Modul 11-testen tar de fleste feil, unntatt i testen vår slapp 3 skiver forbi denne testen. Så det vi fant ut, det hun hadde gjort, var ikke usannsynlig. Sannsynligheten var 0,2% for at dette skulle skje. Ikke lik 0, langt over 0. Og på 1800 skiver så blir det 3 stykker. Dersom jeg taster siffer for mye i en sekvens, så ender den opp med kontonummer som er for langt, naturlig nok. Hvis du skulle taste 11 siffer og ha 1 for mye, så blir det 12. Så vi kunne vise med svært stor sannsynlighet at hun tastet et 12-siffer kontonummer. Sannsynligheten for at hun gjorde 2 feil, den er helt marginal. I tillegg kunne vi vise at den feil hun gjorde er den mest typiske feil vi gjør når vi taster kontonummer. Da har vi egentlig med høy sannsynlighet sagt hun tastet 12 siffer. Ok, hun godkjente den endelige skiva. Da får hun opp i skjema for seg det her, og der står kontonummeret, og hun har sagt ok. Og det var det kontonummeret som gikk til hans skurke. Det burde hun ha sett. Men, i vårt tilfelle ville 88 studenter godkjente transaksjonen til tross for at de hadde tastet galt kontonummer, for de fikk også en sånn mulighet til å rette opp med bekreftelse, gå tilbake og rette opp. I tillegg, så selv om du hadde tastet kontonummer rett, så i 10% av transaksjonene, så endret det til noe som lignet, men som var feil. Så sier at kontonummer hadde 3 femtall,
For dere som studenter hadde tatt til kontonummer 3-5-tall. Så erstattet dere den bak kulissene med kontonummer 4-5-tall. For å se om man oppdaget feil før man fikk bekreftelse sin. Og hvis folk var veldig nøye på bekreftelsen, skulle man jo tro at de tok den feil. Og trodde at de hadde tatt til 5-tall for mye. I 5 av 178 tilfeller så oppdaget noen det. Altså i 3%. Så hva vi beviser nå? At den godkjenningen er bare tull. Så i tillegg 88 feil her, pluss 178 feil her, minus 5, 173 pluss 88, så over 200 tilfeller. Så man ikke feil. Så godkjenning er ingen sikkerhet mot feil. Vi godkjenner det vi har tastet inn, og så annen forskning understøtter det her. Det vi gjør de fleste av oss, når vi taster kontonummeret siffra for siffra for siffra, så er vi nøye. Og så trykker vi OK, får vi opp 4-ånd til godkjenning. Og da, hvis det ligner, så trykker vi OK. Vi går ikke gjennom siffra for siffra, det gidder ikke. Du føler at du allerede har gjort det. Så vi er nå funnet ut. Hun tastet 12 siffer. Hun godkjente den endelige skiven, men det har vi funnet ut. Det er ingen som ser nøye på den prosessen, så den er en lite verd. Og så må i det siste punktet. Banken sier hun må ta konsekvensen av egne feil. Men det er jeg enig i. Hun har åpenbart gjort en feil, hun har tastet 12 siffer og måtte ansvar for det. Men banken har også gjort en feil, de har endret et 12-siffret nummer til 11-siffret. Må ta ansvar for det. Ok, hva betyr å ta ansvar for det her? Det betyr at hun feil på en feilmelding. Ugyldig kontonummer for mange siffer, og må taste på nytt igjen. Det er den konsekvensen hun må ta. Systemet må gi henne en feilmelding, hun må taste inn på nytt igjen. Bankens feil er mye mer dramatisk. De har endret et 12-siffret nummer til et 11-siffret. Noe som medførte 500 000 gikk til feil konto. Da må banken ta konsekvensen av sin feil. De har fikset på det kontonummeret tastet inn, og må erstatte det. Og så mener jeg at det her er helt åpenbart. La oss si at jeg skriver brev til banken min. Så kjære bank, vennligst overfør en 500 000 til dette kontonummeret, altså oppgir 12-siffret kontonummer. Hva tror du hun tar imot brevet banken gjør? 12-siffret kontonummer, det eksisterer ikke. Jeg tror jeg fjerner det siste siffret og overfører pengene. For det er det systemet her gjort. Det er jo ingen som gjør sånn. Du returnerer tilbake og sier ugyldig kontonummer. Altså, du kan selvfølgelig si at de har ikke gjort det bevisst. De har grensene til bare å ta imot 11. Men har de grensene til et feil på mange siffre, når du taster det 12, så er det greit nok. Men de gjorde ikke det. De bare fjernet alle. Nå har de fikset det etter denne saken her. Og det du alltid må gjøre, selvfølgelig som en regel her, er at hvis du skal ha 11 siffre i felt, så må du i hvert fall akseptere 12. Hvorfor skal du akseptere 12? Jo, for da kan du gi feilmelding hvis noen taster 12 i stedet for det. Nå er det sånn i banksystemet. Nå kan du, du steller ikke av. Men de har altså, de har et grensesnitt som har fjernet det 12. siffre hun oppgav. De har da omgjort det kontonummer hun skrev, det var et ugyldig kontonummer, til et gyldig og overført pengene. Hei, klart banken sa. Banken har aldri brukertestet det grensnittet de brukte. De visste ikke hva brukertestet var for noe. Når jeg satt til han, advokaten, spør de om de gjorde brukertest. Jeg visste ikke hadde gjort det. Svarte jeg gjennomført en spørreundersøkelse. Går du på Wikipedia under brukertesting, så står det om spørreundersøkelse, men det står under kapittelet hva brukertester ikke er. En spørreundersøkelse er ikke det vi snakker om. Det vi snakker om er at du tester det her ut og registrerer feil. 2 dager før rettssaken skulle opp i retten. Jeg hadde en veddet med advokaten. Jeg veddet en plaske vin på at de kom til å gi seg før rettssaken. 2 dager før så du som han kom til å vinne, men så ga de seg. Hun fikk tilbake det tapte beløpet, inklusive renta. Så det er jo en avtale om sånn no disclosure, hold kjeft, men jeg er jo ikke bunnet av den. Det visste vel forbrukerrådet, det var derfor de uten videre kunne skrive under på en avtale. Så jeg har publisert mye om det her. 500 000 er stort beløp, men saken gjelder mer enn det her. Hva skjer hvis pasienten får dobbelt dose smertestillende på sykehus?
Og det har skjedd, og pasienter har dødd av det. Hvorfor skjedde det? Jo, fordi at en lege skrev ut smertestille til pasienten. Han en tablett hver dag. Og så klager pasienten fortsatt over smerter, så la legen inn en ny resept, to tabletter hver dag. Han trodde at den nye erstattet den gamle, noe som er rimelig. Men så var ikke det. Den nye kom i tillegg til den gamle. Så nå fikk pasienten første dosen, andre dosen. Det kunne hende det virket veldig bra, at alle smertene forsvant, men det kunne hende at hjerterytmen også forsvant. Så og systemet gjorde det som de var bedt om å gjøre, men spesifikasjonene var feil. For alle leger oppfattet sånn, når de skrev ut en ny resept på samme medisin, så kom den til erstatning for, og ikke i tillegg til tidligere medisin. Som er rimelig. Hvis det var en resept på en ny medisin, så forstår vi at det kommer i tillegg. Men når det er samme medisin med ny dose, i hvert fall burde han fått en advarsel. Vil du endre dosen på den tidligere medisinen, sant? Eller skal den her komme i tillegg? Flygeren har misforfattet situasjonen, og fly kolliderer. Ting faller ut på grunn av gale operasjoner. Hvem skal det ansvare? Og min mening er at dette må ligge på de som utvikler systemet. Hvis du har vært skjødesløs i brukergrensesnitt, ikke brukertestet og så videre, så må det ha samme erstatningsansvar som om Volvo lager nye bremser uten å teste dem. Men det ville Volvo aldri finne på å gjøre. Og de datastemmene her kan være like viktige som bremsen på en bil, altså må alt testes. Og hvis det har vært uaktsomhet fra leverandøren, så må skyld ligge på leverandøren. Så en viktig prinsippsak, og det var det som juristen er enig i, så blir det publisert i en del sammenhenger. Så jeg skrev i Computer, og så et innlegg i Aftenposten, og så vi har fått en del frem, og det har også vært publisert i noen sånn juristtidsskrift, og de mener at selv om det ikke blir rettssak, så danner det presedens i og med at banken ga seg. Da har vi holdt på lenge nok. Jeg gidder ikke ta den her nå. Den tar vi i morgen. Er det noen spørsmål til denne her saken? Jeg setter en stjerne på den, så setter vi der. Det som har skjedd siden er at de har endret alle banksystemene, så nå oppfyller de kravene til at de kan gi feil meninger. PID-nummer og sånne ting, der får du feil melding. Hvis du mangler, kun hvis det KID-nummeret blir tatt av den kontonummer, altså den sjekksummen på slutten. Det er et siffra sjekksum der også. Ja. Du ser også at du får opp navnene ofte på kontoen, eller på den slag. Ja, det var et godt spørsmål. For det var et forslag. Hvis du får navn på alle kontoer, så vil du kunne finne feil. Og så sier banken, det gjør vi på bedriftskontoer, men på privatkontoer så ser vi det som brudd på personvern. For ellers kan du taste i vei, så kan du få vite, sant? Du taster kontonummer, får du et navn, og så har du da, sant? Du kan til og med lage et dataprogram som taster kontonummer, så snart har du kontonummer til alle i Norge. Mitt forslag på det var at du bare ga fornavn. Altså, du taster kontonummer, får du vite at det er Per som eier det. Det er ikke noe personvernsensitiv informasjon. For det er mange som heter Per i Norge. Men for deg er det nok. Du skulle overføre penger til Kari, det er jo ikke til Per. Tenker du, oi, det er feil. Så ved å gi fornavn for privatkunder og fullt navn for bedriftskunder, så får du både pose og sekk. Nei, altså du kan jo tenke deg at altså det er ikke mye, altså kontonummer er jo ikke skjult, altså jeg har kontonummer til alle mailer jeg sender ut, sant? Men det kan hende du ønsker å holde kontonummerne dine skjult. Så det er definert innenfor som et personvern ting, det at du skal få lov å unngå å fortelle folk hva slags kontonummer du har. Men ja, i praksis betyr det ingenting. Alle som driver bedrift vil jo opplyse om kontonummerne sine. Men det er altså det, sånn er det egentlig definert da. Men jeg mener, oppgi fornavn da, så har du løst problemet. Du vet om Per eller Kari skulle ha pengene. Det å få vite at kontoeieren heter Per eller Kari gir ingen sensitiv informasjon.
En annen ting du kunne gjøre da, det var å se, ja, de gjør en ting nå. Du overfører penger til en ny mottaker. Det ville jo redde et forspråk. For hun skulle overføre penger til datteren sin, som hun helt sikkert overførte penger til før. Da ville hun si, nei, men det er jo ikke noen ny mottaker, så ville hun skrekke kontonummer. En annen ting kan jeg si at hun var litt skjødesløs, det innrømmer jo hun også. Når jeg skal overføre store beløp, så kopierer jeg kontonummeret. For eksempel, du skal overføre til bilfirma, du kjøper bil til 500 000. Så du går inn på deres webside og finner kontonummeret, eller den mail der de sier overfør 500 000 dette kontonummeret, så tar en cut and paste inn i banksystemet, så jeg er sikker på at det blir rett. Og har de oppgitt feil kontonummer i mail, så er det deres problem, bare jeg taster det rett. Så cut and paste er en fin måte på kontonummer. Ellers så dobbeltsjekker du selvfølgelig, men feil er at dette lignet jo, og når det ligner så tror du at det er rett. Vi er ikke så detaljerte og patentlige at vi sjekker siffra for siffra. Så systemene er blitt bedre nå, men de kunne nok blitt enda bedre. En annen ting du kunne gjøre er å ta mønstre. Hvis jeg overfører 1000 kroner til Istra Kraft hver måned, og plutselig overfører jeg 10.000. Du kan ikke nekte meg å overføre 10.000, det kan hende at det er for en ny installasjon eller et eller annet hjemme, men du kunne gitt en advarsel. Kroner 10.000 avviker fra din vanlige overføring på kroner 1000. Vil du gjennomføre transaksjonen? Yes, sier du. Hvis du. Eller hvis det var feil, som det sannsynligvis er da, at du skrev null for mye, skrev du nei. Men som sagt, hun var spesielt uheldig, derfor var ikke det mange tilfeller som hennes. Altså, 1. Stort beløp. 2. Tastet feil. 3. Tastet gyldig kontonummer. 4. Kommet til en skurk som ikke kunne saksøke ettertid. Så hun var veldig uheldig da. Men systemet skal jo dekke mot det også. Du kan ikke si, nei da, når de to SAS-flyene krasjer over Trysil, det var en liten feil i programmet. Vi var noe uhyggelig uheldige at det skulle skje akkurat der. Det er ingen god unnskyldning, altså. Det skal ikke skje. Du skal ha testet systemene på forhånd, slik at sånne ting ikke skjer. Og det vi skal teste er ikke om det tekniske fungerer, men om totalsystemet fungerer, altså bruker og datasystem sammen. Det er et veldig viktig poeng. Det nytter ikke å komme som programmerer og si at ja, men det her systemet gjør akkurat det som det skulle gjøre. Det gjør akkurat det det skulle gjøre, men det klarer ikke å plukke ut de feil brukeren gjør. Altså det er et galt system. Akkurat som det der reseptsystemet. De gjorde akkurat det de skulle gjøre, men systemet jobber ikke på en måte som legene forventer. Altså det er en feil i totalsystemet. Om det skyldes at legene roter eller systemet roter, eller sannsynligvis begge deler, det er en annen sak. I morgen skal vi se på det her. Det er det systemet vi bruker på høyskolen. Det er utviklet av noe Statens senter for økonomistyring, og det vi bruker det på reiseregning og lønn og timeregistrering. Og siden det står i kapittelet over bad system, så er det et skittig system det her også. Altså. Det er blitt litt bedre med tiden, nei, men bare litt grann. Det er fortsatt et elendig system. Greit, men da fortsetter vi i morgen. Har jeg satt et merke der. Da logger vi av, og så får vi fri 10 minutter på grunn av det er høstferie og fint vær. Thank you.